nasjonal lov. Det er en klar intensjon om etnisk utrydding av tamilnasjonen. Den singalesiske staten og politiske partier står bak organisering i fleste tilfeller. I Sri Lankas tilfelle, det er ikke bare personer, men hele statssystemet er ansvarlig for folkemord gjennom en årrekke, og folkemordet utspiller seg på en sofistikert måte. Flere forsøk på forhandlinger og avtaler som ble signert mellom lankesiske regjeringer og tamilrepresentanter ble forkastet av singalesiske ledere. Banda Chelva Pact i 1957 og Dudley Chelva Pact i 1965 er to eksempler på dette. Tamilstudenter blir undertrykt med såkalt standardisert opptak til universiteter, innført i 1971. En student fra Tamil-området som ble definert av singalesisk staten som utviklet området, måtte ha høyere karakter enn de som kommer fra singalesiske områder. Singalesiske områder ble definert under utviklet, men i realiteten, Tamil-områder var ikke utviklet. All kommersiell utvikling fant sted bare i sør, og tamiler måtte studere for å få jobb i sør. Institusjoner i tamilområder ble systematisk ødelagt. Systematisk ødeleggelse av infrastruktur, økonomisk og utdanningsinstitusjoner er strukturelt folkemord. I 1972 blir det innført en ny republikansk grunnlov uten tamil mandat, og landets navn endres fra Ceylon til Sri Lanka. Tamilene derfor mener at de ikke har gitt opp deres politiske suverenitet til staten Sri Lanka. Tamiler ser på den singalesiske staten som en kolonimakt som nekter deres rett til selvbestemmelse den dag i dag. Buddhisme blir gjort til statlig religion i den republikanske konstitusjonen, som ble innført uten tamilmandat i 1972. Etter brutte avtaler og en rekke forsøk for forhandlinger som feilet, den tamilledelsen kom til en viktig beslutning i 1976, som kalles for Vartokorti-resolusjon. Her ble det erklært at den tamil folkegruppen søker rett til selvbestemmelse, til å bestemme sin egen politisk skjebne etter internasjonale prinsipper. Det er viktig å påpeke her at denne beslutningen kommer etter 28 år med fredelig forsøk på å få til føderalisme, ikke bare feilet, men ble møtt med vold og folkemord. Ved valget i 1977, tamilene ga overveldende mandat til Vartokorti-resolusjonen og separat statsløsning i nord og øst. Men moderate tamilledere som ble valgt, klarte ikke å sikre noen form for løsning med singalesisk ledelse. Resultatet ble at unge tamiler begynte å danne militante grupper til å føre væpnet motstand. Den lankesiske militæren, som var allerede stasjonert i tamilområder, ble styrket ytterligere. Singalesiske staten innførte antiterrorlov, som var adoptert fra sørafrikansk apartheid-regimets antiterrorlov. Motstandsbevegelsen Tamiltigrene, Liberation Tigers of Tamilulan, LTTE, grunnlagt den 5. mai 1976 av Velupullai Prabhakaran, og en rekke andre grupper begynner væpnet motstand. Igjen etter systematiske antitamil opptøy i 1977 og i 1983, når tamilene ble myrdet, plyndret, voldtatt og sendt nordover som flyktninger, fikk tamiltigrene og andre grupper større oppslutning blant tamiler. Mer enn 1500 tamiler ble drept i 1977 i statsstøttet antitamil opptøyer. Væpnet kamp ble trappet opp i tamilhjemlandet mot lankesiske militære styrker. Den 1. juli 1981 er en mørk dag i tamilenes historie. Et av tamilenes kulturarv, Jaffna bibliotek, med 97 000 unike bøker og manuskripter, ble brent av singalesisk politi da to